de vei fra Hvilken Bra. Hallo. Hei. Du, om dere kan ta imot masser som har asbest, påvist asbest i? Ja, vi har lov for å ta inn asbest, ja. Ja, ja, masser, ja. Altså overskuddsmasser med asbest i. Ja. Hva koster det? Asbesten ligger på 900 kroner tonne. Ja, 900 kroner tonne, men hvis det er masser, hvis det er, bare, hvis det er mindre mengder masser i den påvist i et masse, masse koster 900 tonne uansett. Ja, for vi må legge det på egen celler, og den er der minimalt med plass i. Ja, så det var, her var det snakk om 50 000 kubikk, de hadde gitt pris på, av det var påvist asbest. Og så det, jeg kan kikke det på prisen, og så kan jeg himla dyrt. Ja, da går det jo an til, hvis det er så mye, så kan vi jo se på pris. Hvis du kunne sendt meg... Ja, nei, jeg så bare på et pristilbud Risa, det gitt til Solan kommuneserver. Ja. Ja, og det var deg som hadde pris det opp, at det kunne være opp til 50 000 kubikk. Og, og det var da jeg kikket litt på den prisen der, fikk, for asbest er jo ikke, asbest er jo ikke farlig, det er jo i større asbesten som er farlig. Ja. Ja, det er det. Ja, så det er jo ikke farlig før det, det er ikke farlig før det er i luft, er det ikke sånn det virker det? Ja, jo, det er sant det. Så, ja. Så lenge, når vi får det inn, så pakker vi det inn med en gang og legger på et lag med jord, så da er det jo, da er det ikke farlig lenger, da er det ja. Stabilt holdt det på seg. Ja, men hva er da vitsen med å flytte asbest, altså hvis det er bare minimalt at de har funnet noe? Ja. Hva er da vitsen med å flytte jord og bare sånn et spesialdepot? Det var det jeg tenkte litt på. Det er jo egentlig farligere å transportere det, og lyfte det opp, da skulle du egentlig bare være deponert eller... Det burde bare låke der heller. Ja, ja. Ja, så du kan si, altså, ja, for det, når det gjelder forurenset masse, så er det kun asbest. Jeg ser på noen nettsider der, altså der står det, ikke lov til å ta imot, det er kun asbest som dere lov til å ta imot av masse. Med? Ja. Jo, med kan ta inn nesten alt type masse, så det er også farlig avfall. Opp til farlig avfall? Ja, er det noe som kommer nå i senere tid dere har fått lov til det? Nei, egentlig ikke. Det har vært i tilladelsen lenge, men nå etter sommeren så får vi faktisk jo tilladelse. Nå holder hun stå for at han er ute av en ny tilladelse til dere. Så etter sommeren så får vi jo ta inn stabilt farlig avfall. Så nå får vi en oppgradering av tilladelsen, så vi kan ta inn... gravemasser, jord, betong, aska, gips, asbest, glass, alt. Alt ihop? Ja. Alt ihop, altså bare si. ja vel, så da blir det bare ja. Sånn. Ja, for det er jo noen masser de snakker skal brennes, så det liksom. Men da... Ja, det kan jo være det, men jeg ser at det er mye av det som kommer ned folk som kanskje kunne ha gått til brenning, men de kjører det heller ned folk, for det... Vi har jo noen helt andre priser med enn forbrenning. Ja. Jeg husker da når de holdt på med den dverkålegrasen på Sola, da kjørte de jo veldig mye masse av dere. Ja. Men der var det jo ganske mye påvist en del forskjellige farlige avfall. I det var det ikke det, prøverne? Ja, det har nok vært inn forbi. Det var inn forbi, ja. Ja, det skal være ganske høyt. Klasse 5 er jo ingen problem for dere, og vi kan ha høyere opp enn det. Ja, ja, men med asbest da, hva klasse ligger det i? Ja, det er jo definert som farlig avfall, men det har vi jo lov til å ta. Ja, vel, så er det farlig i hvert fall. Men du kan si når det gjelder asbest, hvis det er påvist asbest, så mener du at det beste er at da skal bare massen ligge, ikke røres. Det er jo det som Døl sier, det er jo noe røre i det, og det støver flyver opp, det er jo det som er farlig. Når det ligger helt stille og ikke rører seg, så er det jo ikke farlig. Da er det ikke farlig, nei. Nei. Så du kan si, da blir ikke asbest blir ikke betraktet som et særlig farlig avfall på en måte da? Altså, ja, nei, det er alt ut til hvem som ser på dette, tror jeg. Ja, men jeg kan si... Hvis du ser på asbest i seg selv, så er det definert som farlig i hvert fall. Ja, men det er vel at du holder på å arbeide med platen og kapp og støv og drit og lort, er det ikke det? Ja, jo. Ja, men hvis det er lite grann rester av asbest, for eksempel i en masse, så er ikke det farlig. Det er jo, teoretisk er det farlig, men i praksis er det ikke farlig. Teoretisk er det nok farlig, ja. Og da, hvis en konsulent har utarbeidet en rapport, så
så skal nok det på et deponi. Ja, men ja, en konsulent, ja, akkurat. Ja. Mm. Så det jeg har fått mange av de rapporter, så det. Ja, ja, er det mye, er det noe det har vært mye, jeg har levert messer med asbest i? Veldig lite. Veldig lite, ja. Våre noen utenlandske firma som har vært intakt av og til, Italia, Frankrike, mer over der, som har mye asbest, men det er naturlig i jorda deres. Og de har asbest naturlig i jorda, de? Ja, men de jo må kjøre det på et deponi, så de har problemer med å finne plass nok til å kunne. Så det er ikke deponier i landet, så de spør andre plass. Så jeg har fått noen forespørsler av det. Ja, men det virker for meg som dette her med avfall og sånne miljøgreier, det ble litt hysteri at det ble misbrukt også av og til, føler jeg. Ja, det kan man også gjøre. Men har du hørt selv at det ble misbrukt, at de bruker? For noen sier at hvis de kan finne en tomt, er forurenset, kan de få danne et inntrykk der er forurenset det, så blir folk livredde, for da koster det så mye penger rundt opp. Ja, det er sant. Ja, har du hørt om det? Nei, ikke noe sånn, men de er jo konsulenter som altså, utarbeider rapporter, det er jo livredde for å ta noen sjanser, så de sikrer seg opp i mente. Det. Ja, ja, altså det er konsulentene som lager dette narrativet. Ja. Så det er jo det som gjør at det er mye må graves og legges på et deponi. Ja, på grunn av konsulentene har hauset dette opp. Sånn ja, akkurat. Nei, men det var godt, men da men si det var så mye masse som det, så 50 000 kubikk. Hva tror du måtte rekne? Ja, da må jeg nesten se på det, da må jeg nesten ha. Nei, jeg har bare sett, da står her, han er bortrest foran seg masse til godkjent deponi, 50 000 kubikk. Og så står det da 23.850.000, altså 477 kroner står det, men det må jo være med transporten. Ja. Og så står det borttransport og forurenset masse, deler av sortert masse, 8.333 kubikk, 477, så da virker det jo som det. Og borttransport og forurenset del av sortert masse, altså de rekner altså 477 kroner står her per enhet. Det høres ut som kanskje 300 i deponiavgift, og så er det resten transport, kanskje noe sånt. Ja, så 300 kan jeg regne her der da. Mm. Det vi tar i vanlig masse. Dere tenker 300 kroner kubikken? Eller tonner? Altså, hva? Ja. Men, 300 kroner tonner. 300 kroner tonner? Ja. Ja, for det er jo mer kubikken. Kubikken er det en halv på kubikken, er det ikke det? Ja, men sånn som dere tar imot bare vanlige, rene gravemasser, tar dere imot det også? Nei, egentlig ikke. Vi ønsker ikke å fylle opp noe nede hos dere med rene masser. Nei. Da må det være fine jord eller noe som vi kan bruke til noe fornuftig. Ja, akkurat. Ja. Mm. Hei, flott du. Takk skal du ha. Greit, ja. Ha det. Ha det.